så kan dere finne han der. Da har vi en video ute. Og så finner dere han også I de forskjellige butikkene på internett. Så hvis dere vil høre den igjen, så det bare å klikke seg inn. Skal vi bare flytte med litt, sånn at alle på plass. Sånn. Ja, la la. La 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 la, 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 la la. A cup of tea with milk.